Altså Sverige har et veldig bra lag som jeg spiller veldig mye med pucken og veldig gode individuelle spillere. Så jeg har sett litt av kampene dem, så jeg egentlig ganske imponert over det laget de har nå. De kommer til å møte et lag som jobber veldig hardt, og vi kommer til å selge oss dyrt og gjøre alt vi kan for å ikke la dem få de mulighetene. Så jeg tror nok det som nøkkelen vår, så at vi jobber hardt og prøver å holde at dem ikke så alt for tidlig mål, tror jeg. I april 2011 så slo dere Sverige til straffe I VM. Du hadde vel en scoring og en assist der. Det mulighet for å gjenta den bedriften? Ja, så det alltid en mulighet når vi går ut der, men jeg tror liksom ikke vi skal være alt for å si at vi kommer til å slå dem. Det tror jeg blir bare dumt, men vi skal gå ut, skal vi prøve I hvert fall, og matchene lever litt sitt eget liv, og får vi det inn på våre spor, så har vi I hvert fall en større sannsynlighet for å vinne. Hva fordeler kan det gi deg at du kjenner såpass mange av de svenske spillerne har spilt med og mot deg? Nei, fordel og fordel. Man vet jo på en måte hva som venter og vet hvor bra lag vi skal møte. Finns det noe dere kan komme med så de bør frykte? Ja, jeg tror de frykter vårt lagspill. Altså, vi en lagmaskin som offrer, beredt for å offre alt for å vinne. Ja, du husker vel kanskje en del av den kampen I 2011 der dere slo Sverige etter straffeslag. Kan du fortelle litt om følelsen der? Nei, det var en fantastisk hockeymatch. Der hvor jeg tror ingen trodde vi skulle vinne. Vi lå vel under 3-0 eller 3-1 etter første også. Og klarte å snu det. Og det vel en av de landskampene jeg har sett det høyest.